Nei, det er ikke lett å vite hva man skal bli. Spesielt ikke når det er så utrolig mye å velge mellom. De to tiendeklassingene fra Arendal har alltid hatt en stor drøm om å bli politi. Men med den ene ivrige skolerepresentanten etter den andre, er det fort gjort at ting forandrer seg. Hallo gutta, hvordan henger den? Jo, det går bra. Ok, hva er det som er de tre beste tingene i Birkeland? Kom igjen. Gym, kunst og håndverk, og matte. Greit! Vi har jo... Det har vi, vet. Gym? Ja. Da må du inn på idrett. Ja. Idrett. Idrett og kroppsøving og friluftsliv i Bø, Notodden. Det er de beste idrettsstudiene i Norge. Kanskje også verden. Oi. Tross lange køer og mye vaffelspising fikk guttene i løpet av dagen muligheten til å prøve seg i mange forskjellige yrker. Alt fra frisør til racerbilsjåfør. Og opp i tredje giret. Og så ser vi litt på farten også. Nå befinner vi oss rundt 90. Det er litt fort og bremser med feil bein, men vi kommer inn på 1,04. Var det bra, eller? Da er vi sånn litt over bestemora mi. Utdanningsmessa i Kristiansand blir arrangert hvert år. Messesjefen mener det er viktig at ungdommene kommer for å få oversikt over alle tilbudene. Oppmøtet er det heller ingenting å si på. Det har vært litt kaotisk, og vi har vært litt på hellene, men vi tror nå vi kommer så noglunde i mål, og besøket har jo vært bedre enn forventet til nå. Nesten litt for mye folk innimellom, men da må vi vel si at vi er fornøyde, egentlig. Og Arendalsguttene er godt fornøyde med utbytte av dagen. Jeg føler at det hjelper veldig, for da får du vite om de forskjellige skolene, og hvor de hører til, og hvordan det er der. Så det at det kan jo vekke stor interesse, sånn som jeg var veldig sikker på å bli politi, men nå er jeg litt usikker på de andre også, for det var veldig mye spennende. Ja, god.